Er det her? Må... Er det kontrakt som sier at de må gjøre det her? Ah, hæ? Mer? Paradise Hotel er tilbake. Hva i all verden, de bare skrotet hele det der etiske konseptet Paradise. Fordi sist det heter Paradise, og da var de snille og da var det hyggelige folk. Og nå har jeg hørt rykter om at nå er det bare rumpepupp og tisselur igjen. Hva er det som skjer her? Vel, jeg bryr meg ikke. Jeg er her for å se på første episode av Paradise Hotel sesong... Gudene vet hva. Forresten, da like videoen og abonner hvis du vil ha episode 2. Så bare gjør det, så har du gjort det. La oss titte. Hurra. Paradise Hotel er et magisk sted. Med rom for romanser. Der var vi. Det var slutt på etikk. Det var veldig sånn, symmetrisk ansikt. Og knuste hjerter. Symmetrisk ansikt? Hva? Det var bare så fette jævlig. Åh, fette jævlig. Er det en ting som er verre enn å ha det jævlig, så er det å ha det fette jævlig. Jeg er nordlending, så jeg vet alt om det. Åh, vet du hva? Jeg hater nordnorsk. Det ordet, spesielt fette, bruken av fette. Vi må slutte, nordlendinger. Det er derfor vi ikke får respekt. Husk på hvem du snakket til. Det er meg. Nei! Vi er 15 sekunder inn, og jeg må allerede ha timeout. Kan vi være så snill? Ikke. Åh. Enda en sesong med Mario! Jeg vet ikke om jeg klarer det! Jeg trodde jeg skulle slippe. Hjelp. Jeg savner Paradise. Jeg savner... Husker du de hyggelige, rare folkene som var den forrige greia? Jeg savner de. Jeg... Vet du hva? Jeg savner de kjempemasse. Jeg har ikke noe lyst. Kan jeg angre? Kan jeg trykke på Ctrl-Z og bare sånn ikke... Jeg avlaster opp denne videoen. Jeg laster opp denne videoen og så meg på avlastning. Det er noe sånt her. Hjelp. Vent! Time out 2. Jeg har bare sett Paradise. Jeg har aldri sett Paradise Hotel før. De bruker det samme hotellet. Har de alltid gjort det? For det føler jeg er litt dårlig gjort. Vi er faktisk... Wow! Tix, min favorittprogramleder i Norge. Første deltaker. Bendik Romeo. Det blir ikke mer Paradise-navn enn det. Det må være fake-navn. Sikkert hyggelig fyr. Og hvem er det? Jeg heter Bendik Romeo, 24 år, jeg kommer fra Trondheim. Samme fyren. Når jeg er på byen, så er jeg ikke redd for å bruke det vi kaller laks, da. Mulig er fordomsfull, men Bendik Romeo slår meg som fyren som er sånn heftig down bad i krypto. Han bruker masse penger han ikke har på... laks. Laks. Han er trønder også. Det er ikke vits å roast han. Brev. Kan Romeo lese? Bendik Romeo. Kjære gjester, velkommen til Paradis. Ja. Dette kan bli ditt hjem for de neste 10 ukene hvis du spiller kortene dine riktig. Om litt skal dere få møte deres første partnere. Partner? Men før det skal dere velge dere hvert deres rom og flytte inn. Hva mener du med hæ? Er ikke det forventet? Skal du ikke få lov til å være der? Jeg skjønner at jeg hadde reagert med hæ hvis det stod på arket at liksom, somalske pirater kommer og henter dere, og dere må være slavene deres i sånn 3 uker og overleve. Gøyalt reality-konsept, Isak. Du er god, kreativ. What, det er senger der! Og det er et bad! Nei, ikke si Lotte! Tror du ikke de har sett Paradise før? Og vet at det er liksom rom der? Som er liksom kule, fine. Han skal ha alt. Alle sengene. Nei. Nå sa jeg det først her. Jeg spør bare. Kan du la meg prate med noen? Du kan jo få det kanskje neste uke. Du har ikke begynt å krangle allerede. Det vet vi jo ikke. Nei. Begge to har jo lov å legge ned veto. Jeg vet ikke om noen som vet og greier. Nei. Så jeg vet, kan ikke ta referansen. Ikke sant? Veto er noe sånn, det er så sinnssykt mye. Det er NATO og veto og det ene og det andre. Ikke sant? Man kan ikke ha kontroll på alt. Nei. Hva mener du? Du forklarte det jo helt perfekt. EØS-avtalen, veto, basically samme greie. Ok, Bendik. Jeg stemmer for at ingen av oss får det. Ja, men du kan, jeg går heller med på det. Ja. Men hvordan vi gjør det da? Amalie får det. Nei, Sondre får det. Å, fy faen! Ja, greit, Sondre får det. Du, Sondre, da får du det. Wow! Som vant romkrangeren, eier av Gud, så falt det jo på meg. Nice! Sondre har ikke sagt noe. Det er sånn 20 minutter inn i episode 1. Han har ikke sagt en drit. Men så bare får han rommet. Dobbelt V i kommentarfeltet. Nei, nei, nei! Nei, nei! Hvorfor har jeg tatt det? Har du tatt bildet nå? Det er kjempedårlig. Åh... Ass, bildet. Jeg er utvendig med at jeg har Tines whiplash og dobbelake. That's good. Nattpåspillet mitt er helt forferdelig. Altså, jeg begynner nesten å gråte bare av å tenke på det. Det er ikke tull engang. Tårene presser på. Jeg gråter av det.
Det er trist. Men så at Paradise ikke ga hele følelsespektret. Det er tragedie. Allerede i starten av episode 1. One like equals one prayer. Amalie, hvordan synes du stemningen i gruppa er? Det er litt temperatur, men... Hva kalte han nå? Jeg sverger! Han kalte hun Analie. Hør en gang til, og fortell meg at han ikke sier Analie. Amalie, hvordan synes du stemningen... Han sier det! Jeg har fått litt hjelp til å finne de resterende gjestene. Det der er den lydeffekten de bruker i Gordon Ramsay når han hater maten. No way! Hun er tilbake! Tix er ferdig! Ha det bra, Tix! Du må ut! Farvel! Farvel, du har vært her nok! Dette er deltakerne. De kommer fra en urbefolkning i jeg vet ikke, Malawi eller noe sånt. Det er... Å, fy faen! Ja, de ser litt spesielle ut. Altså, det var sånn... Boom! Men det er masker. Bare slapp av. Første gjest, du kan ta deg masken. Første... Vet de hvem første gjest er? Har de avtalt det på forhånd? Og de gjør det! De gjør det så sinnssykt mye mer episk enn det trenger å være. Å, gubba noe. Å nei, det er Mario også. Sleik meg i ræva. Er det mulig? Finnes det ett program han fyren ikke har vært med på? Ærlig talt. Oppriktig. Oppriktig talt. Jeg har laget alt for mange sånne her videoer nå. Jeg tror helt ærlig ikke det har vært en sesong av et eller annet jeg har sett på hvor ikke Mario har vært med. Tar han aldri ferie? Lotte, du har valgt å bli partner med Mario. Ja. Hvorfor det? Bare utifra antrekket så virker det som vi er mest like av de som står der, tror jeg. På grunn av antrekket? Takk, du er veldig bra førsteinntrykk, ser bra ut, så nei, jeg har også god stil, så da har vi en god start. Bruh, ganske god stil? Den er blå. Lotte, jeg har potensial til å bli flotte Lotte, og kanskje dame til Luigi da, som er her nede. Og Luigi, han er klar for å møte Lotte. Lotte Luigi, det klinger ganske bra. Han har sagt det hver eneste sesong. Hver eneste sesong starter med at han sier at jeg skal få kjøtt på pinnen, og nå må dette kvinnemennesket hilse på Luigi. By the way, hvis du ikke visste hva Luigi var, penisen min er Luigi. Det er det jeg mener. Så når jeg snakker om Luigi, så mener jeg penisen min. Tissen. Altså, den jeg skal på en måte inn i. Tissen. Hvis du ikke skjønte det. Luigi. Ikke sant? Drep meg. Det er noen som har vært med før. Staceman tror jeg har vært med. Right? Det må være Staceman. Nei, det var ikke Staceman. Du har valgt Marianne som partner. Hvorfor det? Bare enn ingenting, sier jeg. Går du å passe inn på rommet vårt? Right. Rosa! Ja. Maskerte gjest nummer 3. Du kan ta av deg masken. Staceman. Det var han! Hadde vi ikke nok noe, Lenninga? På mange måter en eufori å være tilbake på hotellet eufori. Her. Det fedeste med Melbu er at det er 2000 innbyggere. Bruh. Det er ikke så jævla fett, faktisk. Er han fra Melbu? Jeg har aldri fått med det. Det er jo rett ved der jeg er fra. Nei, det er ikke fett. Der, han snakket sånn. Men jeg så Johannes på flyplassen i gang. Nå gir det mening. Wow, jeg har sett en kjendis. Hun sa jo ettertid også at hun skjønte at det var meg. Så det var kanskje rett institusjon, eller initisjon, eller hva heter det? Institusjon. Initiasjon. Ja. Rett initiasjon. Rett institusjon at hun valgte meg. Han har sagt det feil så mange ganger at jeg tror hjernen min streiket. Jeg tror faktisk jeg har glemt hva ordet er. Intuisjon? Right? Institusjon! Seriøst? Jeg tror ikke de har skole på Melbu. Neste gjest, du kan ta av deg masken. Victor Sotberg. Jeg ser det. Det er Victor. Det er Victor. Nei, det er lillebror til Victor. Jeg vet ikke. Jeg får en partner som matcher meg. Da kan du stille deg med din nye partner, Amalie. Tusen takk. Sandra Bork. Nei, det var ikke det. Det er dårlig å gjette. Hallo. Dritgøy å være tilbake, og jeg føler at jeg er sånn... Litt rart å si 13 år igjen. 13 år. Jeg var jo ikke 13 da jeg var her sist, men jeg føler det litt sånn at nå skal jeg få lov til å komme hit og bare være ung og fri. Ikke sant. 30 år. Slippe mas og kjas fra mann og barn. Bare være litt med på Paradise. Noen ganger så må en 30 år gammel dame bare få lov til å slippe seg litt fri. Smash like. Skriv dobbelt V hvis du er enig. Når jeg kom på Paradise, så ble jeg veldig positivt overrasket. Veldig fin lobby, basseng. Ikke minst så var det fine damer jeg kom inn med, så jeg er veldig fornøyd akkurat nå. Har han vært på Paradise før? Ja. Åh, jeg skjønner ikke hvordan jeg alltid ender opp med de. Det er hver gang. Hva, du gikk fram? Det er så lenge jeg har tatt. Right. Hvorfor? Er det her? Er det kontrakt som sier at de må gjøre det her?
Unnskyld, hun gikk et steg fram. Hun visste ikke valgene sine. Det var basically for å redde seg selv for å i deltatt ha en partner. Og da bader de. Selvfølgelig bader de. Nei, men bading er gøy. Hva kan jeg si? Men meg og Lotte har en kjemi så langt, så om Louise... Det ser så awkward ut. Hvordan er han ligg? Hvertfall, liksom, der blir jeg hvertfall veldig interessert da. Han elsker å bli kjent. Ja, du er jo du blant annet, liksom. Ja. Ja. Hva er det? Blant annet. Hvis jeg hadde vært jente, da hadde jeg confirmed blitt Rissa. Hvis noen sa til meg, du er jo du, blant annet. Det må være årets quote, første episode. Det er ikke noe vits å gå hardt ut og skulle eie en hotell, for det funker ikke å gjøre seg selv til målskivet. Det funker ikke. Det er jo veldig dumt. Er ikke det teit å invitere den som har vunnet? Payback is a bitch. Hæ? Hvorfor knuste ikke den ene? Jeg forstår fortsatt ingenting av hvordan Paradise Hotel faktisk funker, sånn rent praktisk. Jeg skjønner ikke hvorfor de slipper. Jeg har hørt at de skal slippe kula, men jeg fatter ikke hvorfor den ene knuser, og så knuser ikke den andre. Og så er det noen ganger at en holder den, og en slipper. Jeg forstår ikke, og jeg vet ikke om jeg noen ganger kommer til å forstå. Det er ikke det det handler om uansett. Det er bare noen tullinger som bare sier rare ting og gjør rare ting. Det er det vi er her for. Og veldig mange vet hvem jeg er. Det er mor populær. Det er for det meste hyggelig, utenom de som er 60 pluss. What? Tror jeg ikke er så glad i meg. Hvorfor ikke? For det er ofte de jeg får konflikt med. Det er dårlig gjort. Er det et sted jeg kan gjøre det bra, så er det her. For det handler mest om mennesker, noe jeg er god på, og det er ingen eldre mennesker her. Nei. Jeg synes det der Paradise Hotel slår feil. Det burde bare sjekke noen på 60 pluss. Spesielt når hun sier det, så burde det komme en sånn gammel mann som er litt suttrete. Kjære gjester, gratulerer med deres første partnerskap. Gjør dere klar, for i kveld er det innflytningsfest! What? Fest? På dag 1? Det tror jeg aldri har skjedd før. Første gang i Paradise historie. Jesus. Tenk deg å være han som sitter i lydredigeringen med det faktiske lydopptaket før det er liksom. Han har tatt ned lydnivået 20 decibel. Ørene hans må jo være knust. De måtte ansette en ny fyr, for han er døv. What? No way! Triana bare spånet en til. Wow, det er en jente som ser ut som alle de andre. Nesten. Wow! Sesong 7, Martine? Ja. 2015, Martin. Er 2015? Ikke sant. Hvordan har de så god kontroll? Jeg mener, selvfølgelig, de er jo sikkert religiøst opptatt av Paradise. Men stakkars, hun der ser jo ut som hun liksom har fått seg jobb og etablert, og kanskje mann og barn og hele pakka. Skal hun tilbake nå inn i Jorma? Det er digg å være tilbake i Meksiko. Klar for å dra hjem med seieren igjen. Ok. Det er jo ingen i Norge som har vunnet Paradise to ganger. Ikke sant, så det er to stykker som har vunnet før. Hvordan si at det er ingen som har lyst til å være med på Paradise, uten å si at det er ingen som har lyst til å være med på Paradise? Så vil jeg ikke være ansatt å gå på utseende, men hallo, hun ser jo ut som hun jobber i kommunen og har fått en ordentlig stilling, jobber med noe administrativt. Kan hun oppriktig beholde jobben etter å være med her? Igjen? Nei, det er kommunen. De føler sikkert ikke med. Slay? Jeg lovte meg selv at jeg ikke skulle si slay i første episode. Det er ikke den. Men så skjer det jo! Det er første dagen. Jeg lurer på om de har samme fotografen på X on the Beach som liksom kjører denne greia en eller annen gang i løpet av episoden. Vet du hva? Jeg savner den sesongen hvor de var litt sånn, de hadde moralskompass, og de var litt sånn, hadde litt forskjellige kjønnsuttrykk. Det var koselig. Badekaret er jo et spennende møbel. Er det et møbel? Inventar. Badekaret er ikke et møbel. Ok. Skal du slå og gjøre ulike aktiviteter? Nei, nei, nei. Hvis man vil danse i badekaret. Hæ? Hvis man vil trene i badekaret. Skal du ikke danse i badekaret? Alt mulig rart. Nei. Så det var jævlig god plass. Nei. Skutt! Vet du hva, jeg savner den litt mer sånn etiske, mindre grisete versjonen av Paradise nå plutselig. Men åpenbart at de ikke tjente noen penger på det. Så hurra, her er vi tilbake med full gris og spre beina i første episode i badekaret. Hurra, det er gøy! Har du lyst til å se mer? Så si fra! Skriv dobbelt V og se mer i kommentarfeltet. Lik videoen, abonner, hele pakka. Hurra, dette er gøy. Vi er i gang igjen. Jeg må dusje. Ok, takk for maten. Adjø.